Jeg heter Aud Eide, og jeg er da sjef på TB Interiør. Vi har møbler, senger, vi har gardiner, lamper. Vi har alt egentlig som du skal ha i en heim. Hovedbutikken vår på Dalsleite, den åpner vi i 1997. Vi har drevet butikken her nede siden 2003. Det er veldig trivelig å ha butikk her på Vangen. Det er veldig koselig med litt sånn nisjebutikker da. Store kjeder og sånne ting trenger vi også, men klart de er jo overalt, og det er kunder som kommer inn i vår butikk, som ikke er noen kjedebutikk, så setter jeg veldig pris på det. Det er vel ingen vanlige dager, men det er av og til så utrolig travelt. For vi har veldig mye prosjekter, og vi er på heimebesøk til de kundene som ønsker da. Vi kommer med forslag til møblering, til solskjerming, og det er jo da som er så kjekt. Når vi har butikk her, og er det noe gale, så kan vi komme ganske kjapt og få fikse opp i det. Nei, det er jo viktig å bevare Vangen, og at folk liker å komme til Vangen. Møter masse kjekke folk.